Hallo og velkommen til en ny video. I dag er det søndag. Klokka allerede 2. Jeg sov lenge. Altså, jeg skal lime en klippe her. Der jeg sa i går kveld, sånn, jeg blir jo ikke så til klokka 11, liksom. Jeg trenger absolutt ikke å sove til 11, liksom. Men jeg sov til 10.38, så det var nesten til 11. Men det var så deilig. 9 timer med søvn, la meg jo relativt sent, og liksom våkna og bare var sånn, kling, klar for dagen, så love that for me. Så nå jeg ferdig å redige videoen, jeg driver bare å lage thumbnail. Jeg har vasket en maskin med klær som der. Nå vasket jeg en til maskin med klær. Jeg har knekt en liten monster. Class of lady. Denne er veldig god. Og veldig søt. Litt sånn søt-søt, litt sånn sur-søt. I dag er planen å egentlig bare være hjemme. Alt jeg har tenkt å gjøre er hjemme. Noe som er ganske digg, i og med at i går var jeg så å si ikke hjemme. Jeg skal, som jeg snakket om, var det? Ja, i forrige video. Så her har jeg tenkt å ommøblere på rommet. Og da også ta en sånn skikkelig deep clean samtidig, fordi det er garat der inne. I tillegg så kommer det ei på visning på et av de andre rommene her, for vi har en som skal flytte ut. Men hun kommer ikke før senere i ettermiddag. Og i morgen kommer huseieren hit for å se litt på sånne små ting. De skal blant annet se i søppelskapet vårt på kjøkkenet, fordi i vinter jeg fant masse muselort i det skapet. Så de skal komme og se om det er noen måte å kunne tette det på, sånn at i vinter at det ikke kommer noe mer. Hvis jeg har energi og lyst, så kanskje støvsuger litt og ordner litt her, så vi får noen som skal komme på visning. Og når jeg er ferdig med alt det her, så har jeg lyst til å spille Sims. Du vet meg, søndag og meg, jeg liker Sims og slash eller brodering. Ok, så nå er tida inne for å takle det her rommet. Jeg har heller ikke rydda de to siste dagene, sånn små rydding som man må gjøre hver dag. Fordi jeg visste at jeg skulle rydde i dag. Så jeg har ikke redd opp senga. Jeg har ikke lagt på plass rene sengtøy. Her ser det ut. Jeg har monsteren min. Jeg skal ta og sette på musikk på høytaleren. Hva skal vi høre på? Jeg har lyst til å finne et album som jeg kan høre. Jeg prøver å tenke på et album som jeg er veldig glad i å høre på. Jeg skal høre på Duffy. Det heter Warwick Avenue, det albumet. Hun har vel bare ett album. Nei, Rock Fairy heter det. Jeg vil jo tro alle hørte Mercy i hvert fall. Men hun var jo ganske stor i 2008, 2009, 2010. Rundt den tiden det albumet kom ut. Men jeg har lest litt om henne, og det skjedde noe helt forferdelig med henne, som gjorde at hun trakk seg tilbake fra artistkarrieren hennes. Og det er så synd, for hun har så kul stemme, og musikken er så fin. Så det her albumet fra 2008 ser jeg nå. Det er ikke sånn at jeg går rundt og husker det. Veldig bra. Skal vi se. Hva er det du heter egentlig? Få en headset etter Fredrik som sitter borte. Det hadde vært gøy. Der, Orion. Skal han høre på Duffy? Så det første jeg skal gjøre er generell rydding bare av ting. Så setter vi i gang med omlegging. I breathe that healthy breath. It's all of you that I get. One bedroom flat, I lock the door and put that photo of her on the floor. Been here for hours, it's getting dark, and we did everything and nothing at all. And I should leave, 'cause this is bad. Your hands make up for the love we don't have. Thank you.
I watch your shell, so beautiful. The way the water drips on your phone. Fuck you hard as sink. After that, give you something to drink. Step back. I always knew you were too good for me, and that we would never be. We share the last sad cigarette. It is the least thing. Dessverre at denne veska må pensjoneres og gjøres om til bare pynt, fordi det er en skrue som er løs her som gjør at den går opp, og det er veldig annoying når jeg bruker den. Den begynner å bli ganske slitt inni, ser jeg. Den kjøpte jeg jo da jeg var i Brighton i 2018. Den er jo veldig fin, så jeg skal absolutt ikke kvitte med den. Kanskje ta av lenka og bare bruke den som en liten pynt. Oh my god, jeg kom på, for jeg har den sleites av den lenka som var på denne veska. Sånn, tror jeg andre gangen jeg brukte den. Jeg kjøpte den jo brukt da, så den var jo litt mer brukt. Men du kan jo ta denne lenka på den. Det blir faktisk enda kulere enn det var, for tidligere så var det en reim i samme farge som den her. Så her er rommet ferdig. Pulten der, vi har nattbordet og lampa der. Den her kommoden der. Skjettentøyet og den der sekken, det er en ødelagt sekk. Men som jeg har sånn innpakkingspapir og sånne ting i. Papirting. Samme der det er esker og sånne her til, for jeg vet, med julegave og bursdagsgave og sånn, så liker jeg å ha det i esker. Her har vi det her klesskapet. Sekkene. Jeg har prøvd å gjemme det litt bak gardina, men det er jo alltid sånne små ting man har som bare må stå her. Veldig fornøyd. Har jo, de her har jo hele tiden låget under senga. Den der har jo egentlig låget under senga, men nå blir det så drit å få den ut, så jeg tenkte, i og med at det der er alt av broderi-ting, så jeg tenkte, vi tar den der ut til det. Så jeg er veldig fornøyd, og nå er klokka 6:10, og jeg kjenner nå at nå skal jeg slappe av. Jeg har bare spist en gang i dag, og det kjenner jeg nå. Nå er det bare 20 min-ish til hun der som skal på visning kommer. Så jeg er usikker på om jeg skal begynne å lage mat før hun kommer, eller om jeg bare skal vente til etterpå. Jeg skal i hvert fall skifte, så jeg ikke ser så shabby ut når hun kommer hit. I dag har jeg øppet gamet litt og hatt karamellsaus også på. Og Sims. Nå har jeg suttet og spillet. Klokka er nå 11. Og det er den tiden jeg har sett meg selv. For hvor lenge jeg skal spille. Jeg må huske å slå ovnen her inne. Hva er det? Ovnen på natten. Men ja, så nå skal jeg gå og stelle meg, legge meg og lese, og det kjennes faktisk ut som at jeg kommer til å få sove. Sånn, jeg sov veldig lenge, og da skulle man jo ikke tro at jeg skulle få sove igjen, sånn til vanlig tid, men akkurat nå kjennes det ut som at jeg kommer til å få sove. Klar for en ny uke, en ny, egentlig veldig vanlig uke, tror jeg. Helt vanlig uke. Så vi får se hva tiden vil bringe. Det er faktisk ingenting annet enn, jo, ja, jeg skal ha en tur til legen. Kjempespennende. Men det ligger ingenting i kalenderen min annet enn skole og jobb. Men vi ses om noen få straks. God morgen. I dag blir det egghead igjen, fordi, jeg skulle spray. Fordi jeg har ikke vasket håret, så
Det skal bli gjort I kveld. Så det mandag. Det var et utrolig dårlig lys det her. Det var det eneste negative nu var jo at den her hylla sto liksom perfekt ved den pulten. Men, men. Så nu jeg veldig, veldig snart på vei til Berlin. For å ha det, skulle ikke si forelesning, men det faktisk to seminar. Så 4 timer til sammen. Litt parfum. Og så skal jeg sette meg ned og lese litt. Jeg liker alltid på mandaget å sette meg ned og liksom, hva lesingen for denne uka og til på en måte neste uke. Så det skal jeg gjøre etter det. Jeg kjøpte jo den her i, enten I slutten av august eller starten av september. Utrolig fine vasker. Dette fra merket Arv. Det et norsk merke. Det ikke ekte skinn. Men det ganske god kvalitet allikevel. Og den har, som du kan se, sånn her håndtak. Og den har også sånn stort crossbody. Og den så fin. Jeg synes bare den ser så luksuriøs ut, men også ganske funksjonell, siden den ganske stor. Og så det masse lommer oppi her. Det en lomme med glidelås, faktisk. Noe som veldig greit. Jeg har ikke handlet mat, så jeg skal ikke ha med meg noen lunsj. Og da det plutselig masse plass som blir ledig, så jeg tenkte, da gjør jeg det. Jeg skal ikke ha med meg så mye bøker heller. Jeg veldig lei av å ha sekk, men det det eneste jeg kan når jeg har masse greier med meg. Sov. Jeg sa I går kveld, altså, jeg tror jeg blir å få sove. Fikk jo ikke sove, så jeg sov på ring, eller på Aura-en min da jeg våkna, at jeg sovna I sånn 1:30-tida. Men sånn her tydeligvis mandagene mine nå. Sånn det bare med den saken. Og så driver jeg over der. Skal jeg handle på en fysisk butikk, eller skal jeg bare bestille fra Oda? Lurer litt på om jeg skal bestille fra Oda, for da kan jeg få det I morgen tidlig, for at jeg har ikke noen forelesninger nå I morgen tidlig, så jeg kan være hjemme litt på formiddagen, eller morgenen formiddagen. Jeg elsker jo Oda. Det eneste minuset jo det her, jeg jo veldig glad I de her medlemsklubbene, jeg håper å si det med Coop, eller fordelsprogram, eller hva det heter. Med Coop og Trumf og Kiwi Plus og bla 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 bla, og med Rema. Og det får man jo ikke med Oda da. Men det så digg å bare få alt levert, slipp å være I butikken og liksom... Jeg føler jeg husker på liksom, ting som jeg ikke husker når jeg I butikken. Og selvfølgelig, det jo stort sannsynlig for at man kjøper noe man kanskje ikke ville ha kjøpt. Men I mitt tilfelle så det mat, det liksom ikke noe annet som jeg egentlig ikke trenger, så jeg spiser mat. Da jeg på vei hjem fra Blindern. Jeg har rett og slett, siden sist vi snakket, tatt et lite oppgjør med meg selv. For nå jeg så lei av ikke skjønne noe, spesielt I det ene emnet, og føler at jeg hele tiden liksom ligger bak og tenker hele tiden, jeg skulle ha lagt mer, og jeg skulle liksom, gått igjennom dette flere ganger, eller rett og slett bare jobbe mer. Med pensum. Første steg, slett Instagram. Ikke permanent, men I hvert fall til denne følelsen har gått over nå, jeg vil tro når jeg ferdig med alle innleveringer. Eller alle, det ikke så mange, men med eksamensinnleveringene som blir å skje en eller annen gang slutten av november, starten av desember. Fordi det ikke det at Instagram tar så mye mer tid eller det tar ikke over tida jeg faktisk jobber, men det to. For det første, jeg leser jo hver kveld I boka mi, men veldig ofte, når jeg skal liksom slå på alarmen, eller dobbeltsjekke om jeg har slått på alarmen, så går jeg bare en liten tur innom Instagram, for jeg skal bare sjekke. Hva skal jeg sjekke? Og da blir jeg der. Og en halvtime, det mye tid når det snakker om søvn, noe som gjør at jeg mye trøttere enn jeg trenger å være. Jeg må bare skift mindsetet der det rett og slett tar for mye plass I hjernen min. Altså, jeg kan ikke ha så mange ting som tar plass, rett og slett. Det var dårlig forklart, men du skjønner. Enkelt du vet. Så det gjorde jeg nå.
når jeg begynte å gå. Men også, jeg må lese, eller gjøre noe, minst en av dagene i helga. Nå er det liksom denne uka og forrige uka faktisk, så tok jeg lesefri, skolefri, eller hva jeg skal kalle det, to lørdag og søndag. Leste en time til sammen på fredag, og det er, it doesn't suffice. Så jeg må rett og slett skjerpe meg. God gammeldags skjerpings. Og så er jeg dritsulten. For jeg har jo, som jeg sa, ikke handlet. Og så har jeg jo før jeg for, jeg har jo ingenting i morgen, så jeg kan jo få Oda. Jeg har jo masse i morgen. Jeg har en leietime. Og vi har gruppemøte, eller møte med lærerassistentene på det ene emnet med gruppa vår. Og, fint. Og vi har en ekstra, et ekstra seminar som ble satt opp, som jeg visste at jeg hadde lagt inn i kalenderen. Og det er jo, jeg føler at jeg glemmer ting så fort. Og det føler jeg også er på grunn av at det skjer, altså det er for mye ting i hodet mitt. Jeg klarer ikke å fokusere på en ting om gangen. Så det er jo mandag, og da vet vi jo at jeg har en kettlebell-time. Så i stedet for å bestille Oda, som jeg hadde tenkt å gjøre, for jeg har en pakke jeg må hente på Spar. Når timen er ferdig, så tar jeg bussen dit, henter den pakken. Det er kaffekapsler til Tassimo-maskinen. Og så handler jeg da. Så det er planen. Så det blir ikke Oda. Men nå har jeg kanskje litt over en time hjemme, tror jeg. Uten at jeg helt vet hva klokka er. Da skal jeg spise og skifte. Og har jeg noe tid til overs, så skal jeg begynne å redigere denne videoen. Wow. Oi, hei. En vått. Nydelig. Sol. Høstfarger. Oh, I love it. Det er egentlig aldri at jeg skulle si dette igjen, men jeg kjenner at jeg har litt lyst å begynne å jogge igjen. Eventuelt, ikke jogge, men kanskje løp intervaller. Og grunnen til å si at jeg aldri sier at jeg skulle si det igjen, for litt over et år siden så løp jeg KK-mila, men jeg løp ikke mila, jeg løp 5 kilometer, men hele arrangementet heter KK-mila. Og etter det, så fikk jeg så sinnssykt vondt i knærne at jeg bare stoppet etter det løpet. Da trente jeg og bevegde meg generelt, altså ikke trene, men gikk mye mindre enn jeg gjør nå. Og nå er det sånn, jeg føler meg så lett i kroppen nå at nå når jeg skulle gå her, så var det sånn, jeg kunne jogge her, det var sånn jeg kom på at jeg skulle filme det. Det var sånn, jeg kjenner at jeg kunne gått og bare begynt å jogge, liksom, fordi at jeg føler meg så lett i kroppen. Og det er jo fordi at jeg går overalt nå for tiden, og det gjorde jeg ikke i fjor. Da liksom sparte jeg energi der energi kunne spares. Mens nå er jeg sånn, det er bra å få gå. Før jeg meldte meg på denne KK-mila, så hadde jeg også en lang pause, som var på grunn av, ja, jeg hadde et veldig usunt forhold til både trening, men også mat. Så jeg tok liksom bare alt, og bare slutta nesten å trene. Jeg hadde gruppetimer, men jeg trente ikke for meg selv. Det jeg gjorde som kunne ligne på trening, det var å gå tur, men det gjorde jeg ikke hver dag i det hele tatt. Og sammen med mat, jeg hadde ingen sånn her, nå skal jeg spise sunt. Jeg var helt sånn, jeg skal spise akkurat hva jeg vil. Og det var utrolig, utrolig viktig for meg å ha den der perioden der det var helt sånn. Mens nå har jeg kunnet på en måte, altså man skjønner jo at hva som er på en måte sunt og usunt. Men har jeg lyst på sjokolade en dag, så spiser jeg det på en måte. Men å ha den perioden var veldig viktig, der jeg ikke trente så mye, eller nesten ingenting. Og spiste hva jeg ville.
Da husker jeg at jeg sa sånn, hvis jeg noen gang sier at jeg skal jogge, så må du slå meg ned eller sånn, jeg husker ikke. Fordi før lenge siden, altså før 2020, så jogget jeg kun for å forbrenne fett. Og det er ikke tilfellet nå. Altså, ikke, altså det, må jeg, det kan jeg ikke si nok. Og det her med at jeg sier at jeg føler meg så lett i kroppen, det er ikke fordi at jeg føler at jeg veier lite. Jeg har sluttet å veie meg for lenge siden. Jeg har ikke peiling hva jeg veier. Men det å være sånn sett lett i kroppen som jeg snakker om nå, det er mer bare sånn... Ja, det er bare... Beina mine bare føles lettere. Og de er nok bedre trent enn de var for både et år siden og kanskje til... Og to år siden, og tre år siden, tror jeg det er faktisk. Og det er så deilig. Men, visste dere, til noe helt annet. I dag er det 16. oktober for min del. Og i dag er det 230 år siden Marie Antoinette ble drept. Jeg snakket jo om hun nettopp. Jeg så nettopp den filmen, og jeg har jo om fransk revolusjon. Men det var faktisk ikke på skole jeg fant ut av det da. Det var... på en helt annen app, som bare sånn, ah, i dag, på denne dagen. Nå er jeg på Tåsensenteret. Så nå skal jeg hente, eller jeg skal først handle og så hente pakken med kaffe. Og med det så sier jeg god natt, og takk for i dag. Hallo, og velkommen til denne vloggen. Jeg har jo ikke sagt noe til denne vloggen i dag, eller har det? Uansett. Nå er klokka 16:45. Jeg sitter her og skal spise, hva skal jeg kalle det her, i dag har jeg bare vært sulten. Det er knekkebrød, majones, laks, eller det var det øret gjerne, med tomat, litt pepper på. Jeg kjøpte en pakke som var satt ned på grunn av dato, så spiste jeg det her til frokost, og nå spiste jeg den nå også. Sånn bare for å spise det opp, jeg vil ikke at det skal bli dårlig. Med litt juice, jeg har en skikkelig juice-periode nå. Det her med gulrot, ja, det er det eneste jeg skal. Det er noe flere ting. Grunnen til at jeg spiser det her nå, som vi vet, jeg skal ha timer. Og jeg har ikke energi eller lyst til å lage noen middag nå. Uansett så var alt frostent som jeg eventuelt kunne ha spist. Så det her er på en måte min middag, og så når jeg er ferdig med timer i kveld, så lager jeg da middag til kvelds. Var hos legen, ingenting serious. Jeg har jo noe som jeg hele tiden har sagt at det er vort. Det her, men jeg var hos legen for å sjekke om jeg kan fjerne den, eventuelt bli henvist, noe jeg ble, men det er da en føflekk, tydeligvis. Så hun henviste meg til en hudlege, som kanskje blir å gjøre det gratis, eller på statens regning, som hun kalte det. Så jeg må ringe dit, tydeligvis. Så jeg kom meg hjem fra Tima, skulle låse opp døra, fant ikke nøkkelen. Nå har jeg traced my steps til bussen igjen, og nå står jeg og venter på bussen, for jeg må fære ned. For hvis den ikke er der, så... Gud, sminker den. Hvis den ikke er der, på vei til Vulkan fra bussen, og ikke på Vulkan, jeg har ringt ned, de har letet der. Det jeg tror er jo at den har dottet ut når jeg har tatt noe ut av lommene, for jeg hadde ganske mye lommer. Jeg var sånn, å herregud, i dag skal jeg klare å legge meg tidlig. Jeg har vært så trøtt, og så bare nei. For jeg kunne jo selvfølgelig ha ventet til i morgen og funnet ned da, men sannsynligheten er som er mindre hvis den har dottet på bakken. Fant ikke nøkken, for helt tilbake til jobb. Fant den ikke, så... Kieran var så snill og sa at han kunne kopiere opp sine i morgen. Men nå skal jeg slutte å irritere meg over det.
Hvis jeg får nøkler i morgen, så er jeg superknøyd, liksom. Så nå står jeg og lager meg ekstremt sen middag. Klokka 11. Jeg kjøpte også datovare, kylling, som oppe i der nå. Fikk litt grønnsaker, og så ris. Som dere la merke til, så ble jo dette en del av denne videoen. Det var egentlig ikke planlagt. Jeg hadde begynt å redigere videoen, men nå ble det ikke. Så jeg sier takk for denne videoen nå. Takk for at dere så på. Og vi ses i den neste. Ha det!